Det var en gang det kom en mann med en hannhund I et bann I ene handa og I andre handa holdning. Nå som klunka lite grann og som vest nok var et spann som han har vært ned I fjæra sand og funnet. Og hvis historia sann, så var det nok å ta et spann. Det var et halvandet kantspann, det var vann I. Og så gikk det slik at mann, han med spann og hun I bann, møtte en annen mann, hva var det vel med han I? Det var en ganske vanlig mann som også gikk med hund I bann, men han var huhund han, og langt ifra noen hannhund. Og så sier den første mann, den første flira lite grann, sier meg, det han hund, han du har som bannhund? Nei, det en hund, huhund han, men jeg går og held I bann, så det forbanna han, hunden kan holde seg unna. Men jeg kan trøste lite grann, med at faren var en han, og han vart far til over 100 andre hunder. Om moralen, kjære venn, det lett å fatte den, og du har ganske sikkert tatt den på direkten. Skue I hunden på dens hår, da kan det hende at det går, som hvis du skuer trønderen på dialekten.